Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med meg her I dag. Først og fremst så vil jeg bare beklage for at den episoden her kommer på tirsdag, og ikke på mandag som vanligvis gjør. Årsaken til det rett og slett at jeg har hatt en full arbeidshelg. Jeg har jobbet fredag, lørdag og søndag. Og på lørdag kveld så var jeg på julebord med jobben min, så jeg var så sliten etter både jobb og julebord, at når jeg kom hjem da I halv ti-tiden på kvelden, så jeg prøvde å spise litt godteri og få I meg noe brus og prøve å bli litt sånn oppspilt for å klare å spille inn, men det endte med at jeg var så utrolig trøtt at jeg klarte ingenting. Så derfor så ble det ikke noe av innspilling da, og jeg fikk ikke tid på søndagen. Så derfor så blir det da episode nå på tirsdag I stedet for. Videre så vil jeg beklage for at lyden I Let's Playen jeg hadde forrige uke var veldig dårlig. Hva som skjedde der, jeg tror jeg vet hva som skjedde, men hvorfor det skjedde det jeg ikke helt sikker på. Fordi det som at jeg har en mikrofon, og så har jeg webkameraet mitt, og så har jeg PC-en. Alle de tre har hver sin mikrofon. Så vanligvis så bruker jeg da mikrofon, for det jo den jeg vil bruke, det jo derfor jeg har kjøpt den mikrofonen. Men av en eller annen grunn så ville ikke den koble seg til, der så slo da webkamera-høytaleren seg inn. Så derfor så ble lyden veldig rar, men det var egentlig bare en episode der hvor jeg merket det spesielt. At var veldig rar. Og videre så må jeg innspille på forhånd Let's Plays så fort jeg har mulighet, fordi det jul nå, og jeg jobber mye, og jeg har tusen ting jeg skal ordne. Jeg må rydde, jeg må vaske, jeg må ta vare på meg selv, og jeg vil spille litt innimellom, selv om jeg ikke rekker det. Altså, jeg rekker ikke å spille utenom når dere ser at jeg spiller, så, og sånn har det vært veldig lenge, egentlig. Men det tar jeg I en annen video. Men, altså, det går I 110 her, så derfor så blir det da sånn. Men, nå nærmer det seg jul, så derfor så har vi da tatt på julepynten. Så fra med nå så vil dere da se meg I sånn juleeffekter. Jeg har en nisselue nede, men jeg vet ikke hvor den I boden. Så, og så I tillegg den sånn der langt, sånn at du kan snurre rundt halsen over det. Jeg vet for det første ikke helt hvor nede I boden den og det mye enklere med sånn der regnstyr. Og den jo så søt også I tillegg, så hvorfor ikke? Men det jeg tenkte at vi skulle gjøre I dag, det at vi på halkroken. Det jo da den nye tomta. Til Elin Skrulland Nogatter. Og jeg tenkte at vi skulle prøve å få bygd bittelitt her I dag. Vi har jo litt begrenset med midler. Vi har 2061 her, og så har vi 10.000 I veterinærklinikken. Så, jeg husker aldri hvordan det her. Hvis jeg vil bygge her nå, får jeg da veterinærklinikkpengene, eller får jeg gjeldende? Ok, da får jeg veterinærklinikk. Du sikker på at du vil gå ut av den modusen, stedet ditt ikke ferdig? Ja, jeg trenger mer penger. Jeg kunne sikkert ha gjort det der, men vi gjør det på den måten her. Der, og så tar vi da den, og så tar vi da 2061. Oi, den funket ikke. 2061. Bekreft overføring, så da har vi da null penger I husholdningen vår, mens alle midlene I veterinærklinikken vår. Så vi burde gjøre det bra her, men vi har jo litt greier her fra før. Jeg vet ikke helt hvordan jeg vil ha det bygget her, men fordi jeg ser på en måte for meg litt hvordan det skal være, men jeg vet ikke helt hvordan jeg vil ha det. Så vi bare begynner med, det var feil, men vi tar den, og så tar vi bare en sånn svær firkant. Jeg bygger alle firkanter, så dere vet at dette bare midlertidig, men som jeg vil ha det her. Altså, det da, jeg vil ha en pipe bak her. Tar vi da den sånn her. Får jeg til det som jeg tenker det her nå? Det spørsmålet. Og så tar vi da den bortover sånn.
sånn. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Der. Nei, jeg vil ha litt grann større, tror jeg. Skal vi se. Vi går inn her. Egentlig litt irriterende det at de her røde, nei, gule greiene ikke går vekk. Det et eller annet bug med det spillet her. Fordi jeg har trykket på absolutt alt. Så, og jeg vet også at det veldig mange som sliter med det. Så vi tar inn den der. Jeg tror det skal gå greit, altså. Vi må da ha den bak her litt lenger. Opp. Tar vi da den sånn. Og så tar vi da en stolpe på begge sider der. Hvilken vil vi ha da? Vi vil ha den her i en litt mørk farge. Og så aktiverer vi Move Objects. Tar vi da den... kan du stille deg riktig? Nei, greit. Bare vær sånn. Tar vi da den der. Jeg må bare bygge litt sånn as we go, fordi jeg vet ikke helt hvordan jeg vil ha det. Det kanskje litt dumt å ha den der. Så det vi da gjør flytt tomt, og så tar vi og roterer den veien hit. Tror jeg kan gå greit. Tar vi da den der, kanskje. Fordi da prøver vi da å få utsikt mot ut, i stedet for at pipa skal vende dit. Eller, vent litt. Det vi kunne ha gjort da, er jo å ha noen sånne svære vinduer her, på en måte. Og så på begge sider her. Hvilke vinduer vil vi ha her? Der på en måte litt fine, men jeg litt usikker. Kunne kanskje hatt den her. Ja, kanskje det. De var jo fine, de der. Eventuelt så har vi den her. Nei, vet du hva? Vi tar den her. Tar vi da på begge sider som her. Og så vil jeg da også ha den der. Og så tar vi da en vegg bortover her, og så gjør vi da det samme på den siden der. Det er godt mulig jeg kommer til å endre det her, med enten da plasseringer, eller vinduer, eller whatever. Fordi som sagt igjen, jeg må bare ta det her litt as we go. Og så vil jeg ha en litt mørk murvegg bak der, kanskje den her. Den tror jeg blir fin. Og så på veggen så tror jeg kanskje at jeg vil ha en sånn brutone, ikke den. Den kanskje. Slik. Ja, jeg tror det går greit. Og så tar vi da en sofa her. Har vi ikke det fra FUA? Det hadde vi. Kan jeg få den her i andre farger? For jeg vil ha det litt mer sånn jul her nå. Setter vi da den der, og så... det jeg ikke... Hadde jeg ikke et stuebord? Det der er spisebord. Og det er et spisebord. Har jeg endet helt den peisen her da, men... Jeg likte på en måte ikke helt den, så vi sletter den. Bort med den. Og så kan vi da ta det stafeliet her i det hjørnet der, så er det litt sånn inspirerende ut mot der. Og så tror jeg kanskje at jeg har lyst til å ha sånn kjøkkenkrok borti her, på en måte. Så hvis vi da for eksempel tar den ned sånn, og så bort hit. Sånn der, sånn cirka. Og så tar vi da den her, og så tar vi da i en mørk farge, for eksempel. Jeg vil ikke ha den helt sånn, men vi gjør det sånn. Easy fix. Og så tar vi da et bad bak her. Kan vi da ta den
fram sånn, og så da ned sånn her, og slik. Har vi da badet der, og så har vi da sovrommet nedover her. Hvorfor har ikke det her definerte rom? Altså, det er definerte rom sånn sett, men er det på grunn av den her? Jeg skal bare prøve. Why are you like this? Ja, men jeg prøver å få til den kabalen nede her, fordi det her ble litt rart. Det vi kunne gjort er å ha et inngangsparti bortover her. Ja, det ble trangt. Hvis vi da tar den sånn her, så har vi da et inngangsparti der. Bare prøver å få opp en trapp her nå. Tar vi da den cirka der, så da går vi da et hakk ned, så går da den dit. Supert, det kanskje vi skal prøve å ta den et hakk lenger bort dit. Hvordan blir det da? Det tror jeg at vi gjør. Og så kan vi da ta den inn sånn her, kanskje. Og så har vi da en inngangse. Herregud, jeg har lite penger igjen. Shit! Dør. Which one to get? Ikke den. Kanskje den? Den var jo egentlig litt fin. Jeg må bare se det litt mer lys her, da. Den kunne jo funket, den der. Kanskje den her er litt mer hyggeligere, men jeg er ikke helt sikker på om jeg får den inn. Det gjør jeg ikke, fordi den er for stor. Og den er for stor. For det er den døra her vi har prøvd oss på. Ja, vet du hva? Da tar vi den. Nei. Den krasjet helt med stilen her. Kanskje den? Sånn, altså. Og så... Jeg skjønner ikke hvorfor det her ikke er et rom. Men greit. Det vi da gjør her er at vi... Ja, vi tar inn den her, og så setter vi da den slik. Da fikk jeg tilbake 208 millioner, og så tar vi da den her, og så legger vi da den slik, og så drar vi da den bortover sånn, og bortover slik. Vil det ikke, så skal det. Sånn! Der har vi da altså den. Jeg tror kanskje at det badet her burde vært et tak lenger ut der, og går formen greit her. Jeg må bare teste bortover her. Dun-dun-dunk, jep, og bam-bam-bam, den går greit. Og så finner vi da under dekorasjoner her. Juletre, hvor er du? Hvor er du? Der har vi juletre, vet du! Setter vi da den der. Å, herregud, det var koselig! Sånn. Vi burde egentlig prøve å få en de tingene vi trenger her, for eksempel dører og sånn. Dører, hvilket skal vi ta? Tar vi den der, og så tar vi da den der. Easy as that. Og så inn på det rommet her, så skal da den her skal inn. Oi, ikke helt ut. Og så inn på her, så skal vi ta inn toalettet. Vi tar inn den der. Hadde vi ikke en dusj og sånn? Jo, det hadde vi. Der, vet du. Opp. Og så har vi en vask der. Og så har vi et badekar, da. I forgot.
jeg tror vi må gjøre litt endringer her. Hvis jeg får den hit inn, kanskje. Og ikke helt ut hit. Sånn der. Og så tar vi da badekarret. Tar vi da inntil der. Vi da ta den dit, og så kan vi da ta den der. Tenker jeg går greit sånn, og så tar vi da den dit. Så må vi ha noe lys innpå her. Da var det ikke noe mer til badet, den her kan vi slette. Det er ikke nytt å ha den. Hvilket maleri er det her? Ok, bare sånn halvferdighet. Vi kan jo gjøre ferdig det etterpå. Og så tar vi da den her inn der, og der, og der. Og så setter vi da inn... Jeg tror kanskje jeg vil ha den bort hit. Så setter vi da den der. Setter vi komfyren vår der. En vask der. Og så er det ikke noe vits at vi har to bord, 240, det er litt mer verdt, så da skal vi gå og fjerne den. Så tar vi da den inntil der. Tar vi den hit, og så tar vi den dit, så har vi da lys inne her. Mine kjære dyr må få lov til å få litt mat, så de skal da inn der. Så setter vi den der, og så setter vi den katteposten der, og så bare har vi en sånn random leker borti her. Kan vi ta ene senga der, og så kan vi ta den andre på den andre siden. Og så setter vi da de inntil her. Oi, jeg tror jeg må skru av... Move objects når jeg skal plassere de, sånn at jeg ikke får de for langt inn. Åh, nei! I made a mistake. Dette er bare et skrivebord. Det er ikke et spisebord. Vi ser, når er de får tilbake den da? Der kom den tilbake. Tar vi da og... hun kan da ha den inne der, og så setter vi da den stolen der inntil der. Setter vi den dit, og der, og der, og der, og der. Setter vi da den dit, og så tror jeg kanskje at jeg sletter det andre lyset der. Sånn. Og så de to her. De sto mye nærmere hverandre i sted, men greit. Sikkert på grunn av at jeg hadde den aktivert i sted. Tipper jeg. Og så er det de sengene... god, jeg må aktivere den her igjen. Sånn, og... sånn. Den dit, og den dit. Sletter vi de her. Vi kan ta vare på en, for da kan vi ha den i gangen imens. Setter vi den hit imens. Så tar vi da de lekene inntil her, og så setter vi da den der. Og så er det bokhylle, som vi da kan sette der imens. Og så søppelkassa, som vi ikke har plass til. Vi kan sette den sånn cirka der. Åh, vi begynner å få lite penger nå. Og så trenger vi da en dør her. For at de skal få tilgang, bare setter vi da den sånn imens. Åh, det ble egentlig kjempestykt. Ta den mer på siden, kanskje. Det er liksom det første du ser, og det er ikke helt pent. Men
det jeg ser her at den har 1, 2, 3, 4, 5, så den 1, 2, 3, 4, så da smelter vi den 1 ut. Sånn, da det litt mer symmetri der. Sånn, og så slenger vi på noen tak her. Taket alltid morsomt. Åh, herregud. Tak et mareritt, altså. That I tell you. Og så tar vi da den helt ut hit. Og så begynner vi å grine etter det her. Oh my god! Remove! Ok, vi må ta den her ut av tak for å gjøre livet mitt litt enklere. Har jeg noen gang fortalt at jeg hater å lage tak? Dere kjenner følelsen liksom, når dere skal sitte og bygge noe, og så dere kjempefornøyde med det dere har bygget. Og så skal dere begynne med tak. Og det da, vet du. Det da livet faller helt sammen. Og så, dere som kan tak, I need help. Seriously. Why are you like this to me? Men, vet du, det jeg tror at jeg gjør her, at jeg tar en sånn opp her, og Jesus Christ, nå fikk jeg litt penger igjen, men jeg tror jeg skal få en ordning her nå. Kan du, please? Kan du, please? Greit. Nei! Og så tar du da den her, og så tar vi da en sånn sette. Hvorfor du sånn? Start. Det bare jeg som litt sånn retard. 300 millioner. Har vi noe jeg kan slette? We don't. Det er absolutt ingenting her som jeg kan få fjernet. Som ikke trenger lenger. 4 semiljoner bare, jeg mangler 5. Of course. Skal fjerne den her da. Det har vært ganske mye altså. Og så setter vi da en sånn billig realgreie her med hans. Nei, du, det var ikke så mye. Det var ikke så mye forskjell. 600 og 788, det var ikke sånn super mye forskjell. Men vi kan jo fjerne den ene her imens, bare sånn at jeg i hvert fall får fullført det her takgreiene her. Ja, altså det ingen som ser det her, det går fint. Ordner seg. Julepynt, julepynt, hvor du? Jeg burde vel kanskje prøve å ta meg råd til vinduer og sånt før jeg begynner med det her. Hvis jeg prøver å forminske den der litt litt, så står vi da den sånn. Cute! Men vet du hva, da har jeg ikke råd til noe særlig mer. Så da tror jeg at jeg uansett avslutter her nå, for nå har tiden gått ganske fort. Nå ble det jo en byggevideo i stedet for spillevideo, men det i hvert fall skrullet av Nougat i serien. Så jeg håper at jeg får litt mer ferdig snart.
Og planen her jo at det skal bli litt mer sånn rags to riches. Det var litt vanskelig ord å si akkurat nå. Altså det som greia da at du skal tjene penger på dyra dine, for eksempel at de finner fjær, ting de graver opp til deg, ha en veterinærklinikk, så det må vi prøve å ta oss råd til etter hvert. Fordi det koster litt penger. Jeg litt usikker på hvor mye det koster på de tingene jeg trenger da. Men skal du se her. Fordi da må jeg ha den her. 2500. Så den koster litt. Så der må vi spare litt penger. Men da vil jeg uansett takke for meg nå her i dag. Og så ses vi igjen i morgen. Ha det bra!